Det ordløse språket, rytme, berører, kanskje når inn i de djupeste lagene i oss. Vi har fått lov til å presentere et utdrag fra forfatteren Lars Amund Våge sin bok Sorg og sang i vår antologi. Jeg leser boka og jeg opplever en forfatter som deler raust av sine indre dialoger og verdifulle erfaringer som pårørende. I boka setter han ord på den vanskelige kjærleiken som en far med et autistisk barn kan oppleve. Og hvordan et barn vært preget av å leve tett innpå en bestemor med psykisk lidning. Og han skildrer den avmakten som en kan kjenne i møte med et hjelpeapparat, som har sitt eget uforståelige språk, slik vi har vært inne på flere ganger i dag. Språkløse og musikkens språk er sentrale tema hos han, og spørsmålet om kjærleikens karakter og vilkår. Å være pårørende handler om å leve den vanskelige kjærleiken. Da romanen Synja kom ut i 2012, ble han møtt med strålende meldinger fra samstemte kritikere, og for boka vant Våge Brageprisen. Men Synja var også boka forfatteren ikke trodde han kunne skrive. Med denne romanen som utgangspunkt drøfter Våge hvordan livsrørenslene kan gjøres om til språk og litteratur, og hva som kan hemme eller drepe slike uttrykk. Hindringene kan være uoverstigelige når det er snakk om et lidende barn. Er det slik at det språkløse barnet er omgitt av språk som ikke kan dekke eller forklare livet hennes? Blir til og med dikteren stum når han lever i det språklige hjelpeapparatet? I Sorg og sang forteller Lars Amund Våge om hvordan det kan oppleves når diktinga blir møtt som vedkjenningslitteratur. Han viser ikke bare hvordan han nærmer seg autismen i tidligere bøker, men også hvordan det språkløse gjelder alle mennesker. Ikke minst skriver han om å skrive, om å gi ord til dette ordløse. Jeg vil lese noen utdrag fra boka Sorg og sang, og her setter Våge ord på erfaringene han hadde som barn med en bestemor som hadde diagnosen schizofreni. Jeg så de galne. Jeg møtte de som barn. Jeg kjente varmen fra bestemor. Han strålte over meg og gjennom meg. Jeg så at hun var galen, fjern. Men hun kunne også være en god bestemor. Hun var den eneste i grenda der jeg vokste opp, som låste døra. Jeg glemmer ikke gleden henne da hun kom og låste opp og så at det var meg. På kjekkene henne, i lukten av mat, svette og såpe, var det godt å være. Hun var det eneste menneske som tok på meg, som heldt handa mi, eller strauk meg over panna eller kinnet. Hun hadde varme, mjuke hender, og var sjelelig sunn, med en del av seg. Ja, hun står der nå i minnet som en av de som gjorde meg godt. Denne enkle røynda var selve grunnen til at jeg skrev Skuggen og dronninga. Jeg ville fortelle om noe jeg hadde sett. Kombinasjonen av galskap og kjærleik. Skulle jeg ikke tro på den, ville jeg ikke tro på noe i livet. En må kunne tro på egne røynsle og tanker selv om de kan stride mot det vanlige eller vedtatte.
For meg har ikke vært enkelt å komme fram til en slik trustilstand. Og jeg har kjensla av at dette er et avgjørende punkt for mange. Hvem kan dømme om hva som er den rette trua? Noe lenger ute i teksten skriver han videre om bestemor. Hun innlemmer meg i sin vær, men den væren var for stor for meg. Det var som om redsla henne, plagene henne, ble kapsla inn i meg. Og jeg så ikke dimensjonene i det som gikk føre seg inn i henne. For henne var forfølginga og ensemda grufulle realiteter. Men som barn var jeg like mye lei henne, lei av snakke henne, lei av den endeløse talen som jeg levde meg inn i det hun strev med. Det levende livet i galskapen så jeg ikke. Jeg så ikke tilværet henne fra hennes synsvinkel. Det var nok også for mye forlangt av et barn. Men det tørre ved lidinga henne, dette plagsomme ved det, dette at en på en måte sveik henne ved å ikke leve seg inn i henne, førte til at en ikke kunne se galskapen med hjertelag. Det manglende synet for bestemors stordom, skild fra henne kongelige byrd, greide jeg ikke kvitte meg med for langt opp i mogen alder. Og det da jeg hadde kvittet meg med den formen for blindskap, kunne jeg skrive om henne. Hun innlemmer meg i sivær, og på sett og vis var det et overgrep. Hun skulle ikke ha gjort det, men hun visste ikke bedre. Hun trodde på meg, evna mi til å lytte, selv om den ikke var der, slik jeg forklart. Hun møtte meg i tråd med en annen alternativ logikk. Hun kunne ikke annet. Jeg var innenfor hos henne. Jeg var en av de godtatte. En hun kunne tro seg til. Og det var galskapens oppvurdering av et barn som gjorde at hun hadde en slik tro på meg. Hun forsto aldri hva hun på denne måten utsette meg for. Hun ga meg, slik jeg ser det nå så lenge etter, en overhengende kjensle av å komme til kort. En kjensle av å være en som ikke kunne hjelpe. En det var noe i vegen med. En med brest i karakteren. Å våge å se dette, denne alvorlige mangelen hos henne, er en annen forutsetning for å kunne lage litteratur av denne sterke, disse sterke formende minnene. Lars-Amund Våge klarer her å sette utrolig godt ord på noe som jeg tror veldig mange kan kjenne seg igjen i. Å kunne formidle sine erfaringer krever ofte av oss at vi har en viss distanse og et avklart forhold til kjenslene våre i høve den opplevelsen vi ønsker å dele med andre. I antologien vår har vi mange gode dømmer på dette, og jeg vil derfor avslutte med å ønske lykke til med lesingen. Takk for meg.